For tredje lørdag på rad skal vi til Biri travbane og spille V75. Og panelet skal som vanlig vurdere favorittene i forkant av omgangen. Og vi begynner i den første avdelingen med to Hauan-Mina som mest spilt, Espen. Ja, og denne vinner jo hvis hun er som sist. Og så er det jo det da, om vi vet jo ikke det. For den er veldig variabel og kan finne på mye rart. Det blir rødt, men det blir en utgangshest, for hesten vinner hvis den går som sist, som sagt. Så først vil jeg nummer 10 Lomeperla. Det er ikke lett å hente 40, men den avslutta veldig bra sist. 5 Nesjofryd, 8 Børkebilly har jo også en del inne, men Hauan-Mina, den er på nesten 50%, så det er helt i grenseland for meg om jeg kan gå all in på det. Utgang fra Espen. Ja, for min del så blir det rødt også, fordi hun er litt variabel i prestasjonene. Som sagt, leverer jeg en lignende prestasjon, så har jeg en veldig god sjanse. En hest jeg gleder meg til å se igjen, det er nummer 5 Nesjofryd, som kommer tilbake etter en liten pause. Har vært på svømmetrening, leser jeg, og kan jo ha blitt sterkere i kroppen av det å bære travet sitt bedre. Det er en meget god hest på sitt beste, så den vil jeg anbefale spillerne å ha med veldig, veldig tidlig, nummer 5 Nesjofryd. Også er det 8 Børkebilly da, som har vært favoritt nesten hver gang, rota seg bort de to siste gangene. Kanskje litt underspilt denne gangen. Det er rødt fra studio, Stian. Ja, jeg fortsetter med rødt, og det er jo på grunn av at Hauan-Mina er litt imot seg selv. At er hun på litt feil humør for dagen, så kan det bli galopp. Går hun som sist, så vinner hun jo. Men det er mye formsterke hester, for eksempel Em Vallegrid, som er en 1%-er som står spennende til. Hun har form til å rekordforbedre seg en del, og skulle Hauan-Mina rote seg vekk, som er mye bedre enn henne, så kan hun bli ropt opp. Nesjofryd, Solør-Alma, Hauan-Hera, Børkebilly, hestene 5, 6, 7, 8. Det er formsterke og gode 20-meters hester som kan komme om Hauan-Mina har en dårlig dag. Da har vi noen motbud til favoritten. Vi går til den andre avdelingen, og 5 Way to Go som vant i årsdebuten, Vemmen. Jeg har jo vært meget god på Lehangen og gjort veldig fine løp. Det er nok en bra sjanse i løpet, men min favoritt til spillerne, det blir nummer 2 GG Barbaresco, som jeg liker veldig godt. Gjorde veldig fine løp i fjor, ble nummer 4 i Oaks-løpet på Momarken mot de beste treårshoppene, og det blir en spennende hest å følge i år. Jeg leser at Erik Killingmo har fine treningsrapporter på hesten sin, og det er førstevalget mitt i løpet. Og så er det 5 Way to Go, som har vært, som sagt, meget god på Lehangen, som blir spennende å se her. Jeg tror det blir tøft for 20 meters hesten å hente inn disse to hestene. 11 Sassy May gjør bra løp, men jeg tror ikke hun tar igjen disse to. Way to Go er det veien å gå, Stian. Ja, hun er bra, men GG Barbaresco, slik spiller står nå på 21%, så er det omgangens beste spill. Hun er ikke så veldig mye dårligere enn de aller beste hoppene i årgangen sin, og hun i feilfri utgave, hun er litt sånn kilen på voltestart, i feilfri utgave så må det jo være en toppsjans. Killing må bli sitert i travgalopp at hun har gått 1600 meter i treningsarbeid, og hun er garantert godt forberedt, så normal toppsjans. Ja, det blir rett på nummer 5 Way to Go, men hvis de prosentene står seg, så kommer vi til å spille nummer 2 GG Barbaresco, for ja, den er, jeg tror den er klart best. Ja, klart alle. Ja. GG Barbaresco er draget i V75-2. Vi går til den tredje avdelingen, 2600 meter. Det er 12 Falcon Eye i årsdebut som er klart mest spilt her, Stian. Ja, han er det, og jeg tror resten vinner, så jeg trykker grønt på han. Jeg synes han så strålende ut i et treningsarbeid. Han virker veldig godt forberedt. Veldig respekt for 5 Tai Aria, som kan vinne om hun får gå på rull og det klaffer. Men Falcon Eye, han virker veldig bra, så jeg banker han. Ja, spor 12 Årsteby. Hesten er god, men jeg går imot, ja. Så jeg skal ha på noen hester her. 4 Admirals Club, 5 Tai Aria, som Stian er innom. 8 ID Undeniable er også ganske god. Den står i spor 8, da, men det er 2600 meter, så sporet har kanskje ikke så mye å si, men jeg går imot Falcon Eye i årsdebuten. Ja, det blir det som gjør at jeg anbefaler å gå imot, og Falcon Eye, som er en fantastisk flott hest da, som slo Custom Cheval i sin siste start på Forus for året i fjor, så det sier litt om kapasiteten til
til Falcon Eye, som vi gleder oss til å se i denne sesongen, som gjorde mange, mange toppløper i fjor i de løpene han var ute i. Men det er spor imot, og så får vi se hvor hardt Eirik Høytom velger å kjøre den første gangen. Det kan jo være at han kjører frem når det roer seg, og da har kanskje de andre så respekt for den. Men jeg tror det er flere gode hester imot som er på vei opp, og jeg liker veldig godt nummer 4 Admirals Club, som er en bra hest, vinner flere V75-løp og vinner tidligere på Biri. Overvekt av rødt ble det. Da så er det V75, 4 og 3 Sam the Man som blåser antitet og leder hele veien her, Espen. Ja, det gjør den. Veldig fint inntrykk sist på Sam the Man. Ble også kjørt veldig fint i løpet og gikk bakfra da. Nå er det spor 3. Det er så å si tetgaranti. 6 Vito Diablo har jo vist seg veldig rask ut av hotell. Eller i det siste er rask ut Vito Diablo, men jeg tror ikke den henter noe lengde på Sam the Man, som er lynrask, og da skal de andre få slite. Ja, det kommer til å gjøre det alle sammen her mot Sam the Man. Når det er snakk om sprintdistanse, er det umulig å hente en lengde på han. Han er en av de raskeste hestene vi... Feil knapp. Grønn. Det blir selvfølgelig så grønt som det kan bli Sam the Man som kommer til å vinne det løpet her. Han leder hele veien. Banke på Sam the Man, Stian. Ja, det blir det. Det blir grønt, og jeg tror han vinner løpet. Jeg må si, jeg ble veldig imponert av Thai Highway sist, men Sam the Man får tet, og da har han normalt en meget, meget god vinnbillett. Grønt på Sam the Man i V75, 4 så er det V75, 5 og 9 Nessio din som står på 40 meter tillegg her, Vemmen. Ja, han er jo nok nødt til å gardere, selv om han har kapasitet til å vinne det løpet er ganske enkelt, tror jeg, men han virker usikker, og nå er det mange, mange hester rundt den, så det blir en rød knapp på Nessio Odin, som har bra kapasitet, som sagt, men at den blir så stor favoritt, det er nok feil når han har vist så usikre takter tidligere. Sett bra ut nå i Bergen de to siste gangene, men det blir spennende å se den her bakfra, som sagt. Jeg liker nummer 6 Smerappen, jeg, som jeg synes det er en hest som kommer til å bli meget bra, har bra fartsressurser og sterk som bare det, så den liker jeg godt. Og så er det de to hestene til Ola Martin Aasen, 7 Åsa Gutten og 8 Fjorellen som følger derpå. Jeg leser at han har mest tro på 8 Fjorellen. Ja, det blir rødt for min del også i dette tidsløpet da, hvor Nessio Odin står jo veldig gærent inne på penger, men hesten har jo vist at den er god når den fungerer, og har jo vunnet 2 løp nå. Jeg er enig med Vemmen i nummer 6 Smerappen, som er eneste 4-åringen i feltet og er i utvikling. Jeg synes det er spennende med 3 Tangentulla, 4 Hornejerven på strekk. Det er ikke rett å hente noe hvis det blir litt feil for de der bak, og så er det Ola Martin Aasen hestene, 7-8 Åsa-gutten, Fjorelden. Det er disse som jeg tror er kanskje nummer 5 i Lito din. Neste jord din, Stian. Ja, det er en fin hest, men jeg skal gardere han. Han har et selvsagt vinnemulighet, men jeg synes, eller nevnte, 3 Tangentulla, 4 Hornejerven har fine løp på papiret, så også 6 Merapen, som nok har veldig fordel av distansen. 4 Hornejerven er kanskje det beste draget av alle. Jeg tror han får tet, og jeg synes Lars Råm er solid til å kjøre, selv om han ikke har kjørt så mye, så det er et godt spill. Bra, da er det V75, 6 og nummer 5 Zet Boko som vant overlegent på Biri for 2 uker siden, Stian. Ja, det blir en støttebanker for de mindre bongene, men jeg trykker rødt da jeg føler jeg har 2 bedre bankerbud. Normal toppsjans, men så er det jo det at han har tatt for 8 Outcome, som er en voldsomt bra hest i grunnlaget. Det er en del gode, fine hester som blir veldig lite spilt og litt glemt i løpet. For eksempel svært formsterke Keto Happen, Willy in Valley står spennende til, og så videre, og så videre. Sett Boko leverer han som sist, så har han en toppsjans, men det er spillmessig interessant å spekulere imot. Ja, for min del så må det bli grønt på Zet Boko etter det vi fikk se for 2 uker siden på Biri. Det var ingen som var i nærheten av en lignende prestasjon den dagen. Bare dundra gårde på en fryktelig sølebane som de tråkket godt ned i, og de fleste ble utrolig trøtte til slutt, men han bare stakk ifra igjen når de begynte å nærme seg bakfra, og ledet jo det løpet med 30-40 meter hele veien, og den tida som var der er meget sterk, så viste seg veldig raskt fra start da, når han hadde spor 5, og de kom ut og ladde med Outcome, som har tatt teten og løpt forbi Zet Boko på startsider før, men jeg tror ikke det skjer nå. Zet Boko er mer i orden enn han har vært tidligere, og da lukter det tet hele veien, selv om det er meget gode hester i dette løpet, så det blir et spennende løp. Ja, gode argumenter for begge gutta. Men det blir rødt på nummer 5 Zet Boko, som jeg liker veldig godt, og som var kanongod sist. 4 Keto Happen, 8 Outcome, de er raske ut. Det kan bli kjøring fra start der, og
hvorfor ikke noe med 11 Photo Fighter Årsebya? Den ikke noe spesielt dårlig, så står det vanskelig til, men med overpace så kan det gå. Ok, det var den sjette avdelingen. Så er det 10 i Reimekongen i finalen. Stian, du kan begynne her. Han jakter stolpe i raden. Ja, den kan komme. Jeg var litt inne på spillet han også, men jeg må jo ha vekk noen av disse favorittene, men dette er en omgang med masse gode favoritter, og Reimekongen er en av de. Men fra annen rekke så skal jeg prøve å spille med Sifonvek. 9 Møller Thor, jeg gir meg ikke helt på han. Det har vært mye plunder og heftemannen nå, det er en dårlig rad, men hesten er bedre enn raden. 4 Kosodin er en hest jeg er glad i. 2 Osenprinsessa var meget bra etter pause sist, og sånn kan man vel nesten holde på med masse av disse hestene. Reimekongen har en bitte liten dårlig dag, så kan vi få en 2-3-4% i dette løpet, for det skiller lite på et felt med masse gode hester, så jeg garderer bredt avslutningsvis. Ja, det er nesten for gærent å trykke rødt på nummer 10 Reimekongen, for du vet den hesten har vært god. Men jeg gjør det. 2 Osenprinsesse har fått et løp i kroppen, og som Stian sier, det er flere hester her som kan dukke opp hvis Reimekongen skulle få litt trøbbel eller har en dårlig dag. 9 Møller Thor har også nevnt. 11 Bråtnesfaks er også på vei opp, og 5 Vallegrom spida jo ned Osenprinsessa i årstubien sin. Så det er noen gode hester i feltet. Eller det er flere gode hester i feltet. Ja, Reimekongen er jo fryktelig god da. Ja, han er fryktelig god i Reimekongen, men vi vet hvor vanskelig det er å komme bakfra på Biri, og jeg tror det kan bli ganske langt fram for Reimekongen, i hvert fall innledningsvis, og så får vi se hvilken sterk sluttrunde han har, men ja, jeg velger å anbefale å gå imot med tanke på at jeg har et par bankere som jeg tror har bedre vinnersjanse. Så 2 Osenprinsessa likte jeg veldig godt etter lang pause sist, ble slått av 5 Vallegrom opp under mål. Jeg tror det kan bli et lignende scenario, Vallegrom til tet og overta igjen for Osenprinsessa, så får vi se hvordan det blir om man kan klare å holde unna med Osenprinsessa nå. 9 Møller Thor er selvfølgelig spennende. Jeg liker den hesten utrolig godt, så kapasitetsmessig det er en god nok til å vinne, men ja, vi får se om det blir vanskelig for Reimekongen, men jeg har en følelse på at det kan bli det og langt frem på Biri. Helt rett på Reimekongen. 4 strake. Det er din sikkerhetsvinner. Det er dere som bestemmer. Vi tar en titt på oversikten til slutt. Det er Sam the Man som er omgangens sikreste vinner ifølge panelet. Han får helgrønt, og så har vi Falcon Eye som får grønt av Stian, og VM-en mener også at Seth Boko er en vinner i denne omgangen, hvor det er innleveringsfrist klokken 15:00 på lørdag. Lykke til med bongene.